Oh my god. Jeg så et lite hode der. Så hvem er du? Er du djevelen? Just rip it off. Just rip it off. Just rip it off. I can't feel anything. Hvorfor ikke du får hive? Jeg ga sopp i julegave til en venninne et år fordi hun hadde fått sopp. Hvor lang tid tar det før jenta kommer? Det er veldig individuelt. Ja, men ikke bare på person, men sånn på meg også kan det ta dritlang tid før jeg kommer. Og så en dag så bare opp med en gang. Hvis man er bare 100% avslappet, bare ligger og ser på serie sammen for eksempel, og så kan man bare liksom ta ned sånn her for eksempel, så kan man bare... Enn hvis det er sånn vi avtaler så møtes der og har sex, da går det ikke. Så er sånn, da går det ikke, for da har man så mye sånn forventninger. Så det var jo sånn her, når jeg hadde jo et samarbeid med kondomeriet, hvor jeg prøvde den der womanizeren. Jeg har aldri prøvd det i hele mitt liv, ikke sant? Så bare, jeg skal bare prøve den her. Og så bare til 2 minutter så kom jeg bare, wow! For jeg hadde ikke noen forventninger om at jeg skulle komme i det hele tatt. Og så bare, brup! Men hvorfor er det egentlig liksom vanskelig for jenter å komme enn gutter? Som jeg har lest mange eksperter si da, er det fordi at for jenter så er sex mer tabu. For gutter så er det mer sånn, de starter tidlig med å snakke om sex, og hvor digg det er, og at man skal pule damer bakfra og sånn. Mens jenter er litt mer sånn. Gutter har som regel ikke noen problemer med å liksom vise tissen, og liksom sånn ser jeg ut, mens jenta er litt mer sånn her. Og det betyr bare at jenta slapper mye mindre av. Ja, for man må slappe av hvis man skal klare opp mot, i hvert fall vi, eller jeg. Ja, men sånn er det for de fleste jenter. Og derfor så tar det også lang tid før jenter kommer, eller ikke kommer i det hele tatt. Det er fordi at de ikke føler seg trygge i situasjonen. Kanskje de ikke er så egoistiske heller, for jeg føler mange gutter er litt egoistiske i senga. Hvis det er gutt og jente, liksom, så er det «Jeg synes dette er digg!» og så kommer gutten, og så er sexen ferdig. Ja. Fordi gutten har kommet. Men da må jeg spørre dere, sånn etter dere har kommet, hvordan er hodet deres da, sånn kunne dere lett ha fortsatt? Etter vi har kommet? Hvis dere ser for at dere har sex med en gutt, da. Ja, jeg kan komme flere ganger under akten. Men hvis jeg kommer og liksom ikke har sex på 10 minutter, så har jeg mistet all lyst. Da har jeg ikke noe lyst mer. Men den kosingen etterpå er litt sånn grei. Men jeg er ferdig kåt etter jeg har kommet sånn. Jeg kan komme flere ganger. Og sexen er ferdig, så er det sånn. Jeg tror nok for gutter er det sånn, i det de kommer, så skjer jo dette. Og da er kroppen ferdig med sex. Det er helt shutdown, liksom. Ja, men så føler jeg at gutter også kan bare vente en halvtime, og så kan de kjøre på. Og det kommer an på dagsformen, ass. Tenk at vi er så forskjellige, det er så kroppslig, liksom. Men for noen jenter så kommer de jo med en gang, mens andre aldri har kommet og er 40 på en måte. Så det er ikke noe fasitsvar på det, da. Nei. Hva gjør man når en gutt har kommet deg i rumpa? Da er det bare å gå på do. Da er det bare å skille, da. Litt på do! Ja, det kan jo du svare bedre på. Ikke at du får så mye. Nei, du bare tar på deg bokseren og la det renne ned for mye lårene. Jeg går på trening. Nei, jeg har hatt køm i rumpa, ja. Men det er bare å gå på do. Tiss etter sex. Ja, det er viktig å tisse etter sex. Hvis ikke, så kan du få urinveisinfeksjon. Ja. Det vil du ikke ha. Men er det sånn med køm i rumpa? Altså, men er det noe som kan skje hvis du har køm for lenge i rumpa, liksom? Nei. Kan du få hemorrider fortere, eller? Det vet jeg ikke. Men du kan jo ikke gå så mye rundt med køm i rumpa. Det kan man jo ikke. Jeg tror det er så behagelig, nei. I tissen, eller? Det renner jo ut. Tenk at du har diaré, da. Ja. Og så har du skikkelig diaré, liksom. Ja. Så bare går du med det helt ytterste. Det er ikke behagelig, på en måte. Men når du da har hatt en penis inn i rumpa som har drivet og dundra der, så er det jo litt slappere, på en måte. Du har ikke like kontroll. Nei. Men jeg vet ikke, i forhold til sånn sykdommer og sånn, så er gutten som får køm i rumpa er veldig mye mer utsatt for sykdom enn gutten som ikke går rundt med noe, alt jeg på å si. Er det sant? Spesielt i forhold til HIV. Ja, for hvordan smitter det, eller hva er det? Det er slimhinner, er det ikke? Er den som får da mer utsatt for HIV enn den som gir? Ja. Nei, men sånn for eksempel, hvis du har sex med en gutt som har HIV, så er det mindre sjanse for at du får det, enn at det er du som har hatt HIV og gitt det til han. Ja, jeg tror det. Jeg er ikke sikker at jeg burde vite mye. Nei, men jeg har hørt det der, fordi at rumpa har disse sånne åpne kanaler, som gjør det lettere at det kommer inn i blodet. Ja. Har jeg hørt. Og at det tar lengre tid fra penis og inn, på en måte. Det er mer beskyttelse i penis enn det er i rumpa. Ja. Så jeg har litt dårlig snitt hvis jeg ligger med en gutt, og så kommer jeg i rumpa hans, så blir jeg litt sånn, håper ikke du får HIV? Nei, jeg får litt sånn dårlig snitt, for jeg blir sånn, uff, nå går du rundt, og så er du er utrygg, og jeg føler meg veldig safe. Men man kan jo ikke gi, eller man kan jo ikke få, man må ha smittsom, eller det kan ikke komme av seg selv. Jeg må vel nesten ha det, liksom, for å ta det videre, liksom. Det er jo smittsomt, ja. Du kan jo ikke bare ha sex med 10 gutter som ingen av de har kjønnssykdommer, og så plutselig oppstår det HIV. Det er ikke sånn det funker. Nei, det er ikke det. Det er jo en smitte av kjønnssykdommer. Ja, selvfølgelig. Så det er jo ikke noe sånn, om du er clean og han er clean, så er det ingen av dem som får noen kjønnssykdommer, liksom. Det oppstår jo ikke inni kroppen, så det er jo smittbart. Hvordan kom HIV for første gang? Ja, det er det som er greia. Hvordan skjedde det? Ja, hvordan kom alt for første gang? Men ting utvikler seg, bakterier utvikler seg, ikke sant? Plutselig om 10 år, fordi noen spiste en flaggemus. Ja, ikke sant? Og nå er det en vanlig forkjølelse. Så ting utvikler seg jo. Men nå så er det jo sånn at du kan leve med HIV.
uten å dø, ja, ja, ja. Og smitte videre. Og det er det jeg synes er så trist at mange ikke helt tror på. Det er sånn, nei, jeg tør ikke være kjæresten med deg, for at plutselig kan du bare stoppe å ta pillene dine, og så bare smitter du meg med HIV, liksom. At det er mange som har sånne fordommer. Det synes jeg er trist, for at slutter personen å ta også pillene sine, så kan også personen dø. Så selvfølgelig vil vi ikke slutte å ta pillene. Ja, vi må fjerne stigma rundt alle mulige sykdommer, altså. Yes! Den er litt morsom. Hvordan kan man få noen til å slutte å like deg? Har ikke dere vært borte i en sånn situasjon hvor dere har datet, så har den andre vært mye mer interessert enn deg? Jo. Og så er det sånn... Det er jævlig vanskelig, faktisk. Ja. For man vil jo ikke være slem. Nei, det er det. Det er akkurat det. Og hvertfall hvis man har kommet til det punktet hvor en person har begynt å like deg, for da har man jo på en måte kjent hverandre en liten stund. Mm. Mm. Og da vil man jo ikke bare ghoste heller, på en måte. Åh, oh, det var det jeg gjorde, og jeg hadde så dårlig smittighet. Men jeg har ikke vært borte i mange sånne situasjoner, men det var en for kanskje 4-5 år siden som jeg datet, som likte meg bedre enn jeg likte han. Men da var jeg bare ærlig, og så sa jeg at, vet du hva, nå har vi snakket en stund, og jeg beklager meg, jeg føler ingenting. Og da var han veldig sånn, ja, men kanskje vi bare burde prøve å henge mer, kanskje vi burde gjøre andre ting. Og jeg bare, ja, men jeg tror ikke det, jeg tror ikke det går. Og så bare begynte jeg å bli mer care, svarte mer sjeldent for å vise at det er ikke noe interesse. Mm. Og så på en måte, for at for noen så kan det komme, den der, komme som et sjokk, sånn, nei, nei, nei. Men når de på en måte begynner å få den der treige responsen, så mister de kanskje litt interesse. Ja. Ja, og det var smart og bra. Bra tips. Men jeg tror det bare er lurt å bare være ærlig, ja. Ikke liksom lure noen. Og sier, ja, vi kan godt henge neste uke, og så bare, faen, hva skal jeg si? Nei, jeg kan ikke likevel. Mm. Ja, liksom... og ikke gi den andre personen liksom falske forhåpninger. Nei, for det er også veldig kjent. Ja. Det er litt bedre, ser jeg for meg, å liksom rive av plasteret, og så er det av, og så kan det hile. Ja, i stedet for enn at man bruker drik lang tid, liksom. Mm. Ja. Da er man, ja. Ja, det er sant. Be honest. Just rip it off. Just rip it off! Nå følte jeg videre å filme sånn reklame. Plastere som ikke er vondt å rive av! Det må vi lage! Just rip it off! I can feel anything! Hvordan skal jeg komme over kjærlighetssorg og finne sunne måter å håndtere det på? Den synes jeg er vanskelig. Si for når dere finner ut ferdig til det. Det er sånn at sånn, noen vil bare ligge inne og grine i en uke. Ja. Andre er sånn, må være med folk og liksom være sosial. Mm. Andre liksom, må knulle 5 stykker før de klarer å komme seg videre. Skjønner du? Det er så veldig forskjellig. Jeg tror man trenger den der gråteperioden. Ja, man trenger å grine litt. Bare for å på en måte få den der closure. Closure er jo veldig viktig. Ja. At man møtes sånn, jeg vet at du slår på tekst, men kan vi bare møte, altså for det første ikke slå på tekst. Men hvis noen gjør det, så er det sånn, men prøv å møtes face to face, og bare det er jævlig kjipt at det er sånn, men at da får man en ordentlig avslutning, tror jeg i hvert fall er en fin måte å avslutte på. Så at man, ja, har den gråteperioden, og at man går ut og gjør ting. Ja. Det er liksom det siste man vil, men når man går, når man kler på seg, når man tar på sko, når man låser døra, så tenker man på at man kler på seg, at man låser døra, ikke sant? Man tenker på bare gjøre, holde seg opptatt, ja. Liksom. Jeg tror det er riktig. Men start med å akseptere følelsene man har. Ja. Ikke begynne å liksom kaste dem bort og unnskylde seg for følelsene sine og sånn. Nei. De må man stå i og kjenne på, liksom. Ja. Ja. For de går ikke bort ved at du blokkerer dem. Nei. Da bare ligger de der og venter, liksom. Ja, så bare ta dem en gang. Med det lille håpet om at de kanskje kontakter deg på Vips. Det jeg har satt på som en sånn greie, er at jeg setter en dato. Det er sånn, ok, om 3 uker på mandag klokka 3, da skal jeg bare komme opp av senga, så skal jeg bare gjøre noe. For at man på en måte forbereder seg litt, da. Mm-hmm. Det har jeg aldri gjort eller tenkt Nei, på. Nei, det er kanskje en litt sunn måte å gjøre det på. Ja, hvis man føler at man liksom ikke kommer noe vei uansett, så bare sånn. Ja. Sett en dato. Mm. Det var ikke dum, Ellie! Ikke dum! Etter mensen så kommer det noe rart og brunt i trusa. Er det normalt? Det er normalt. Og det er fordi at når du på slutten av mensen og på starten av mensen, så kommer det gjerne litt brunligere mensen. Og det er fordi at det er mye mindre mensen, så den bruker lengre tid på å komme ut, og derfor så blir det mørkere. Enkelt og greit. Er det sant? Ja, det visste ikke jeg. Eller er det så mye? Men, ja. Men det er jo ikke sånn at alle har det, men de aller, aller fleste har det. Og det er også normalt at det kommer klumper, at blodet er litt lysere, litt mørkere. Men helt på slutten så er det mørkt fordi at det er gammelt blod, heter det. For det tar lengre tid fra livmor og ut. Det er smart. Godt å vite! Lars trenger det. Det er normalt. Jeg tar noe tatt til. Har dere hatt sopp før? Ja. Sopp for jenter er veldig lett å få. Jeg vet ikke om det er det for gutter. Ja, jeg får det hver gang jeg går på antibiotika, så får jeg det. Ja. Hva kan det smitte? Altså, sopp regnes ikke som en seksuell overfarinfeksjon. Og smitter derfor ikke ved samleie. Jeg ga sopp i julegave til en venninne et år fordi hun hadde fått sopp. Det er kjempegøy! Jeg gikk på meny og kjøpte sopp. Her har du litt kantareller. Hun satt jo med familien sin. Og åpnet gaven, så fikk hun noe ordentlig gave. Liksom. Og så lå det en sopp der. Og de bare, hvorfor har du fått en sopp? Og hun bare, jeg vet ikke! Har dere noen tips til første gang man skal møtes? Sånn hvis man er på Tinder, for eksempel. Jeg drakk meg dritings. Jeg skulle ikke si timeshot. Jeg har aldri møtt noen fra Tinder eller noen ting sånn. Nei, jeg tør ikke. Nei. Men, du er ikke det heller? Nei. Jeg hadde nok tatt en shot, hvis jeg skulle det. Eller møttes liksom på en bar og tatt en øl sammen. Ja.
eller møtte sånn, ja, vi er ute i dag, kom ut. Ja, ja. Jeg tenker det mye enklere hvis det litt tilfeldig, eller at det i en sosial setting fra før, enn at det blir sånn, torsdag klokken 12, kanskje vi skal ta en kaffe? Ja. Jeg får helt... Ja, men jeg helt enig. Og jeg sånn jeg har flere venner som kan ha sånn dagsdates, hvor de bare går en tur. Jeg bare, fy faen! Eller så er jeg på kafé klokka 10 på morgenen og tar en kaffe. Nei, Gud. Det sånn, hvem er du? Er det djevelen? For jeg har gått tur de to gangene jeg liksom faktisk har møtt gutter, så har jeg gått tur. Vi har gått og kjøpt en kaffe og gått tur. Jeg tror det men det ikke første gang du møter den personen? Nei, da hadde vi møttes ute på byen, og så snapper vi oss sånn, hei, kanskje bare skal ta en kaffe, liksom. Ja. Hvis jeg skulle ha møtt noen sånn for første gang, sånn ordentlig første gang, så jeg sånn planleggingstype, så jeg hadde legit hatt sånn 10 spørsmål liggende klart i hodet. Så hvis det blir kleint, har du noen dyr? Whatever. Jeg hadde bare hatt spørsmål liggende klart, liksom. Det jo ikke dumt. Nei. Og det så gøy, for skriv det sånn... Skriv du på notater på telefonen, liksom, hvis Uslesk, du blir sånn kleint. Skal vi se, spørsmål nummer 2, der, Hva heter mormoren din? Ja, til Lars. Hvordan har to gutter sex? Nå skal jeg røre. På alle mulige måter, det svaret mitt. Man kan ha sex på alle mulige måter. Man kan gjøre alt. Det kjempe teit svar. Men nei, men det sant. Sex ikke noe fasit i hele tatt. Sex ikke bare penetrering. Nei. Du kan ha en tiss og en rumpe og gjøre sånn. Det sex. Du kan ha en tiss og en kvinnelig fitte, holdt jeg på å si. Og gjøre sånn. Ja. Du kan suge, du kan runke. Du kan ta på. Jeg er fortsatt ikke helt vant med at kjæresten har så mange jentevenner og blir så lett sjalu. Tips. Og det der er vanskelig. Jeg var en kjempesjalu person før, men det var... Snakker du med andre enn meg? Men jeg tenker at den sjalusien går over når du møter riktig partner. Fordi at det har jeg gjort. Jeg var kjempesjalu i mitt forrige forhold, fordi han ga meg grunner til å være sjalu. Mens min nåværende kjæreste er sånn, han introduserte meg for hans jentevenner. Han satt og tok på meg, og da fikk han meg til å føle meg trygg. Og da er det sånn, ok, da kan du gå og gjøre hva faen du vil på en måte. Jeg er sånn her, når jeg er på byen med han, og jenter prøver seg, så synes jeg det hyggelig, fordi jeg vil at han skal få selvtillitsboost. Så jeg synes jo, men det jo et kompliment for deg også, at folk synes han kjekk. Jo. Men jeg prøver ikke å tenke sånn da, men det mer sånn der, hvis noen sier sånn, ah, du har en fin rumpa, så ja, ikke sant? Wow! Den spretter rumpa, for jeg er trygg på kjæresten min. Så den sjalusi greia, den gikk helt bort når jeg liksom fant en fyr som behandler meg riktig. Det tror jeg alfa og omega. Altså, sjalusi, motparten til, eller motsatsen til sjalusi, er jo trust. Ja. Så når trusten er oppe der, så er det en grunn til å bli sjalu. Ja. Da jeg hadde liksom guttekjæreste, da, så var det liksom, det var ikke verre, men det var liksom sånn vanskeligere at han da hadde liksom masse jentevenner. Og var liksom. Men nå, kjæresten min nå har jo bare, hele gjengen hennes er jo jenter. Ja. Og de er jo sammen ute. Altså, det er jo helt annerledes, føler jeg. Ja, men hun er så rolig. Ja. Hun viser så ofte hvor glad hun er i deg. Og der har du svaret ditt. Ja, ja, jeg er du helt trygg når hun er der, liksom. Det er fordi at du er så klar over at hun bare elsker deg over alt annet, og derfor er du ikke sånn. Jo, men det er jo sånn det er! Øynene mitt har rent hele dag, men nå begynte det å renne litt mer. Har du kjent på sjalusi? Øynene mine svetter. Ja, Gud, masse sjalusi. Det er ikke noe god følelse. Nei, jeg har. Det er så føler man seg gæren. Men man er ikke gæren, det er bare sånne følelser man har. Det må være greit, det. Ja. Altså, man blir jo også sjalu fordi man bryr seg om personen. Ja. Hvis du ikke bryr deg så mye. Nei, da hadde man ikke blitt sjalu. Ja, men litt grann sjalusi må det jo være fordi at... Sjalusi! En jente vet når en jente vil ha kjæresten din. Ja. Man vet. Man vet. Har du noen gang blitt kåt på et ugunstig tidspunkt? Ja. Hele fuckings puberteten. Ja, men det har jeg lurt på. Altså, gutter kan jo liksom få stå uavhengig av om mannen er kåt eller ikke, liksom. Ja. Men er det sånn at jo mer du tenker på at det ikke skal skje, så kan det plutselig skje? Ja, akkurat sånn når man er i den pubertetstiden, så skjer det bare legit når som helst. Det må jo være for at hormonene går sånn her. Helt sikkert. Og det er jo ikke det at du blir kåt. Nei. Du får bare en hard tiss. Ja. Ja. Det beste da er hvis man har en bukse med belte. Ja. Fordi da kan du faktisk legge den opp. Bak belte, også bak belte. Men da kan du gjerne at den stikker opp, sånn legit. Ja. Så du må ha genser. Oh my god! Det hadde jeg hatt på skolen, liksom. Klippet den opp, så stikker den liksom opp fra buksa. Men belte holder jeg på plass, og så genser over. Og så er det det å håpe at man liksom ikke strekker armene opp, så den liksom... Oh my god! Jeg så et lite hode der! Og så bare når den går ned den til seg selv, så er det bare... Så henger den forhuden bare igjen under belte der. Nei, men jeg føler ikke jeg har vært kåt på et ugunstig tidspunkt. Ikke? Nei. Jeg sitter på treningssenter og ligger på benkpressen, liksom, og så legger jeg den bak, og så har jeg da et minutt pause. Så sitter jeg, så begynner jeg å tenke på en kjekk ut, og så blir jeg sånn,
faen. Oh, ja. Hvordan kjøper man en vibrator på kondomeriet uten at det kleint? Og da vil jeg bare si at de som jobber på kondomeriet, de dritstolte av at de jobber på kondomeriet, og de vil bare selge deg alt mulig. Så det siste du skal være klein. Det som at du skal gå til helsesøster, og så hva skal jeg gjøre for at helsesøster ikke synes det kleint? Det liksom hun har den jobben, fordi at hun vil gjøre det, samme som de på kondomeriet. De vil selge sexleketøy. Og jeg tenker at jobber du på kondomeriet, da har du en interesse for sex og sexleketøy. Og de selger jo sexleketøy hele tiden. De bryr seg jo ikke om du kommer inn og kjøper en vibrator. Det er akkurat det. Altså, du går dit for å kjøpe en vibrator. Ja. Og det er det samme jeg pleier å si, sånn, for eksempel folk som gruer seg til gynekologen. De har 20 pasienter om dagen. Ja, de husker ikke din tiss eller din tiss eller din tiss. Du er bare en random person. Nei, men altså, hvis du absolutt ikke vil gå inn på kondomeriet og kjøpe deg en vibrator, så går det an å bestille på nettet. Går klamydia og sopp bort av seg selv hvis man ikke gjør noe med det? Vet dere det? Nei. Jeg tror sopp gjør vel det. Ja, det gjør det, men det tar lengre tid. Ja, og så er det vondt, det klør og blæ. Ja. Klamydia har jeg hørt går bort av seg selv. Ja, men da dritlang tid, sånn ett år eller noe. Ja, det gjør ikke det. Men kan ikke det føre med seg andre verre ting? Jo, klamydia. Du kan bli steril. Ja, klamydia kan gjøre en jente steril, og hun kan gå med det. Mange jenter får heller ikke symptomer på det, og kan forveksle det egentlig bare med sopp også. Så mange går med klamydia i flere år hvis ikke de sjekker seg, og så kan man bli steril. Men det går ikke bort av seg selv, dessverre. Altså, det er ingen grunn til å ikke sjekke seg. Må man dra til gynekologen? Og hva gjør man der? Og gjør det vondt? Gynekolog er for kvinner, og androlog er for menn. Hæ? Men gynekolog, det er på kun kvinner. Det er liksom gynekologi, eller hva det heter. Og så er det andrologi, som er for menn. Men gynekolog. Sjekke deg? Jo, men det kan du jo gjøre hos helsesøster også. Liksom. Jeg har sjekket meg for kjønnssykdommer, men jeg har aldri hatt liksom, ballene mine i en sånn maskin hvor de klemmer eller noe. Nei, men det trenger du ikke å gjøre heller. Det er jo hvis du sjekker. Nei, det er for brystet. Nei, men på kreft på ballene, da kan du bare kjenne. Åh, jeg har helt masse min mot. Ja. Baller? Klemmeballer. Jeg har veldig sensitive baller. Ja. En gang begynte jeg å blø fra ballene fordi jeg syklet. Hæ? Hvordan går det an å blø fra ballene? Det tenkte jeg også. Jeg syklet, og så liksom mistet jeg fotfestet, så jeg datt ned, og så er det stang. Så jeg slo ballene skikkelig. Ai. Og så sånn, løp jeg sånn haltende inn. Og så så jeg, og så liksom, det poplet liksom blod ut fra ballene, som at mamma kom og blåste på. Oi! Blåste på? Jeg anbefaler jo å dra til gynekolog, for man kan jo være utsatt for celleforandringer. I hvert fall når man er 25, eller er det ikke det? Ja, helst før. Ja. Jeg fikk påvist celleforandringer da jeg var 22 eller 23, og har akkurat blitt kvitt det. Og det kunne gått over i kreftform. Men det gjorde heldigvis ikke det. Kroppen min har sterkt immunforsvar. Jeg hadde to veldig alvorlige typer, men så forsvant de. Bare av seg selv? Ja. Også, det er som regel det du gjør når du har grad 1, men du kan ha det så lenge. Så jeg måtte liksom tilbake dit to ganger i året for å ta ordentlige prøver. Biopsi, da klipper de et lite stykke. Du kjenner ikke det. Du får bedøvelse, så klipper de et lite stykke fra innetisen, og så sender de til lab. Men første gangen jeg var hos gynekologen, han var litt rar. Han bare, vil du se? Jeg bare, ja. Jeg vil se. Da var det et lite sånn prøverør med vann, og så lå det en liten sånn kjøttbit og fløyt oppi der. Og det var litt ekkelt, men det var litt interessant også. Og det vokser jo igjen, det healer seg jo selv. Men jeg anbefaler å dra til gynekolog, hvertfall hvis du er seksuelt aktiv, eller hvis du har mye smerter, for da kan man tidlig bli sjekket for endotremiose. Jeg klarer aldri å si det. Endotremiose? Greia? Ja. Eller andre sykdommer da. Ja. Jeg husker du ikke, jeg var jo hos gynekologen, ja, det er sikkert et år siden nå da, eller to, så spurte jeg, fordi vi hadde snakket sammen om det greiene dine, og så spurte jeg gynekologen da om hun kunne ta sånn test på meg, og så sa hun nei, det er for tidlig, du må vente til du er så feil. Nei, det er så dumt det. Jeg vet det, men gynekologen sa det liksom. Men veldig mange gynekologer sier at man heller ikke skal, altså at man skal gjøre det. Det er som leger, de sier forskjellige ting, men du kan ta det privat også, du kan ta det liksom på Dr. Droppin. For 750 kroner, eller hva faen det koster for noe. Sånn at du har krav på å gjøre det før du er 25. Jeg fikk det jo før jeg var 25. Ja. Og dessverre så går veldig mange med det for lenge, og det utvikler seg til kreft, og så er det for seg. Siden jeg gikk dit så ofte, så kunne de se om det utviklet seg til kreft, og da kunne de operere, og så hadde jeg ikke fått kreft. Ja. Derfor er det så viktig å dra dit tidlig, fordi de kan se om du får kreft, og da bare opererer de, og så får du det aldri. Så jeg anbefaler å dra til gynekologen, i hvert fall hvis du kjenner at du har smerter. Når kan man begynne å dele noe personlig med den man dater? Jeg er jo veldig åpen med meg, sånn at når jeg var på min første date med den kjæresten jeg har nå, så sier jeg sånn, ja, forresten, jeg har ADHD, så jeg er litt tullete, liksom. Jeg glemmer litt, eller kan hende at jeg bare går dit, eller hvis det er, ikke sant? Men sånn som det med depresjonslidelsene mine, det sa jeg jo ikke jeg til han før det hadde gått. Kanskje en måned eller noe. Ja. Man må bare kjenne på at noe. Man sier det når du er klar for det, liksom. Ja. Ok, siste. Jeg har googlet dette, så nå skal jeg se om dere vet. Får kømme bedre smak av ananas? Ja.
Men det tar tid. Mm. Det er ikke sånn at gutten bare kan spise ananas på morgenen, og så kan dere ha sex to timer senere. Du må gjøre det litt ofte, så må du gjøre det litt over tid. At da mener noen at de kan få en sånn formening av en sitrussmak. Men det jeg lurer på er, why? Hvis smaken på sæd er viktig, så er det fordi sæd skal inn i munnen og mest sannsynligvis velges. Hvis du ikke liker smaken av sæd, du ikke vil ha sæd i kjeften, nei, så sier du til gutten, ikke køm meg i kjeften. Ja, men så kan det jo være noen som er nysgjerrig på det, og har lyst til å prøve, og ikke liker den kømmesmaken, men har hørt at det kan hende at det smaker litt bedre, som man gjør sånn. Men ikke føler jeg presset til det, absolutt ikke. Det skal være et eksperiment, fordi jeg har lyst til å teste noe, liksom. Ja. Kan du google om det er... Google? Google! Ja, hva skal jeg google? Kan du google om det samme er på jenter? Ja, men det er det. Det er det? Ja, okay. Det er jo slimhinder. Gud, vi blir jo våte, vi også. Men det gjør ikke noe. Det gjør ingenting for lukta. Blir det det, ja? Det gjør ikke noe for lukta, men det gjør noe for smak. Det kan gjøre det, ja. Samme på jenter. Ananas, liksom? Ja, eller sitrusfrukter. Sitrusfrukter? Ja. Er det... Nei. Jo, hva? Men her er vi våte. Nei, men fordi når folk... Jeg vet at dette her høres liksom skikkelig slemt ut, fordi folk bruker dette som en veldig negativ ting. Mm. Folk sier jo liksom ofte at fitter lukter reke og sånn. Mm. Er det den? Jentetisser skal lukte. Hvis ikke jentetisser lukter litt, så er det noe, det er usunn tiss, på en måte. Men hvis det lukter stramt, eller hvis det lukter skikkelig reke, sånn det skal det ikke gjøre. Men det, alle, altså det er jo et kjønnsorgan. Det er jo sånn, pikker også lukter jo noe, ikke sant? 100%. Så sånn er det jo for jenter også, at det skal jo lukte. Men det skal ikke være en, det skal ikke være en sånn, at nei, du ikke klarer å være der med det. Nei, for da er det noe som heter, det? Hva heter det? Bakteriell vaginose, ja, for eksempel. Ja. Sopp også kan lukte. Ja. Og så er det jo mange som begynner å lukte når de har sex i et heterofilt forhold, for eksempel. For at pikk og fitt noen ganger kan bli litt ubalanse, og da kan det begynne å lukte. Så det er mange faktorer som kan gjøre at det lukter. Sånn at, men det er veldig mange sånn yngre gutter som er heterofile, som tenker sånn, for faen, damen min lukter dritig, ass, ikke sant? Eller, damen min lukter skikkelig dritt, så er det sånn, hold kjeften din, det er sånn, ja, men altså, jeg blir så oppriktig irritert, for at vi skal tenke på hvordan tissen ser ut, vi skal tenke på at vi skal få orgasme, skal vi tenke på hvordan den lukter også, bare hold kjeften din, liksom, jeg blir irritert. Det er et kjønnsorgan, det er en åpning inn til kroppen, selvfølgelig lukter det. Lukter jo rumpa, skal jeg mobbe deg for at det lukter bæsj i rumpa din, liksom? Du kan ikke noe for det. Og med det så avslutter vi videoen. Det var siste spørsmål. Men takk for at dere hadde lyst til å være med. Of course! Det var veldig gøy. Jeg vil bli med en gang til igjen. Vi fikser det, da. Isabel Eriksen på YouTube. Lars Henriksen 11, fordi jeg er ikke sånn kul som bare har... 11! Jeg har Lars Henriksen 1 på Instagram. Ja. Lars.Henriksen 1 på TikTok. Og Lars Henriksen 11 på YouTube. Ai, ai, ai. Jo, men det gjør ikke noe. Ok, nei, men vi snakkes i neste video. Woo! Ha det bra! Ha det!